her, da? Kvalitet. Ja. Hvor skal du ha den, da? Volvo Treff i by. Volvo Treff i by, ja. Volvo Treff i by. Det meste synes jeg er hvis du vet Volvo til selv. Har vi ikke vært. Volvo Treff i by, da. Volvo Treff i by. Se. Thank you.
Thank you.